Jeg heter Siv Askim og jobber i Statped. Jeg jobber mest med barn i autismespektret. Jeg vil gjerne tipse om to apper. Det ene er BookCreator, der man veldig enkelt kan få inn både lyd, bilde og tekst. Man kan for eksempel bruke det til å forberede barnet til en turdag som kan kanskje være vanskelig, som en annerledes dag. Man kan også bruke det til sosiale historier, og bruke med lyd, bilde og tekst, veldig enkelt, og få laget en slags oppskrift på en sosial situasjon. Man kan også bruke det til tegneseriesamtaler, som også er en veldig fin, både mye brukt metode for barn og autismespektret, men som man kan bruke veldig enkelt med BookCreator, med å tegne for å snu perspektiver, som er veldig viktig for barn i autismespektret. Den andre appen er My Teacher's Pack, som er en øvingsapp. Der kan man øve på mange grunnleggende ferdigheter, som for eksempel matching, kategorisering, systematisering, mengdeforståelse, som er helt sentralt og grunnleggende for all læring, egentlig. Og hva er fordelen med å bruke disse appene? Fordelen med å bruke disse appene er jo at man enkelt kan få inn både lyd, bilde og tekst. Ofte så bruker vi veldig mye, for mye tekst med barn i autismespektret. Det med styrke er jo det visuelle, så man kan få mye de visuelle uttrykksformene inn i disse appene da.